singa duschen, aber creepy. Sjekker kjapt ting jeg skal gjøre livet deres bedre. Vi skal ha en fin bokhylle for folkene som har lyst til å lese. Her er en annen farge. Der det passer. Fin bokhylle. Når det gjelder TV. Det er fin TV vi har nå. Der ja, fantastisk. Nå har vi en gigantisk fin TV her. Og jeg tenkte på et stereoanlegg også da. Ja, der skal den, er det så digert stereoanlegg, ja. Få plass til det da. Jeg vet ikke hvor vi kan ha det! For lite plass innpå her, egentlig. Men jeg må utvide det litt senere. Når jeg har tjent litt mer penger, skal jeg utvide huset. Men for nå så får jeg håpe at det funker. Alle gjør som de vil akkurat nå. Jeg bare lar dem gjøre hva de vil. Ok, hvem er det som sover? Hvem er det som står først opp? Han står opp klokka 3. Trenger jeg på sjakk? Ja vel. Ok, det var bare moren min som kom opp. Ok, greit, jeg fortsetter. Ja, jeg drev å filme. Nei, jeg drev å filme. Ja, jeg drev å filme akkurat nå, men jeg drev å spille sjakk, ja. Victor er den som står først. Så han kan... Nei. Skal du det? Han la seg tidlig. Men han har jobbet så hardt han da. Men nå har jeg brukt pengene på en veldig fin TV. Men alt det som er liksom på TV-en her, liksom fra Sims 2. Du ser at det er fra Sims 2, det er ikke fra Sims 3, det er fra Sims 2. Hva er det Bjørn Tore lager? Den beste retten. Oi, shit. Jeg tror du legger det etterpå, jeg er på. Det er den ene som ikke har lagt deg. Åja, han ble det helt utvilt. Da ja, fint da, Boa. Det var den som drøyer ut mest, du da. Legg bort rester, og så server frokostvafler. Hva er det med Victor Henrik, egentlig? Spiller fint å spille. Sammen med musikken her så er det skikkelig passende.
når du står opp. Men Joakim hadde fått en livslykke-greie. Hva var det det var for noe? Jaha, ja, han kan kjøpe livstidsbelønning, han. Åh. Her sitter måltid. Pannekaker med druer. Forferdelig. Joakim, du må tisse snart. Joakim, nei, Joakim, du kommer til å tisse på deg! Joakim! Hvor er det? Joakim! Joakim, hva er det du driver egentlig? Dette er jo helt forferdelig! Joakim! Gjør rent i huset. Nei, Henrik, ikke nå igjen! Dette er bare forfært, alt ble jo helt forferdelig her da. Joakim gjør alt han kan. Hørt, Bjørt Ole. Tørk opp dam. Og så rengjør. Har Bo betalt regningene? Ja, da har han. Arranger fest. Han der ser jo helt svegg ut, da. Han må ta med han. Så ta mange jenter også. Det er kjæresten til Boa! My god. Det her er det vi må ha med. Ja, jeg vet det. Faen da. Hør, tørk opp dam. Tørk opp dam. Åh nei, det er en feit dam her. Åh nei, alle sammen er her. Hvem er hun der i Tore-jenta? Henrik cheat... Nei, oh my god, jenta cheater på Henrik. Åh, de gjør noe. Kom på. Dette klarer du. Åh, det er dama di. Du vet det.
Nå må boa være skikkelig nå. Boa har så skikkelig brukt stemme, det så morsomt. Jeg prøver å reparere den der, ja. Klarer jeg å få gjort det? Hvem vet? Men altså, hvem er det? Den store Anton Sinclair? Ah, alt er sant for humor. Nei, du klarer ikke at det er Boa. Boa, at det er for fælt. Henrik, få dans mye der, fort. Du liker å søve. Da må hun forfære flest. Hvem er Cyclone 3-duden? Åh, alt lagger. Har alt dratt nå? Joakim, du har gjort en bra fest, tror jeg. Skru av. Jeg vet hva, dette tror jeg kanskje var ganske bra, ja. Jeg tror at dette gikk superb. Jeg håper dere har lært at det er veldig viktig å arrangere fester til hverandre. Hvorfor ligger kultur i den senga? Og dataene våre skal røke, hva faen? En reparasjonsekniker, det må du gjøre på morgenen. Men ja, folkens, takk for at dere så på denne episoden her, og jeg håper dere liker den. Og husk å abonner, og like og kommentere til alle, så ja, ser dere neste episode. Ha det!